Eloflex X, en liten, lett sammenleggbar elektrisk rullestol. Og en av de unike egenskapene på dette produktet, det er benstøttene. De er delbar og avtagbar. Og den delbar funksjonen gjør det lettere å komme seg inn og ut av produktet, og at du har mulighet til å ta av benstøttene gjør at produktet blir mindre når du skal frakte. Eloflex X er en kryssrammestol, og den legges sammen på denne måten. Først fjerner jeg puta, og så er det bare å ta tak i setetrekket og løfte opp, og den er slått sammen. Her er det verdt å nevne at denne funksjonen gjør det enklere å få produktet inn og ut av bil. Du kan vippe produktet bak på støttebenene, sørg for å få svinghjulene inn i bilen, og deretter kan du løfte resten av stolen etter. I tillegg, for å få produktet til å ta enda mindre plass, så kan du felle ned kjørehåndtakene. Når du skal sette den opp igjen, så setter jeg på plass kjørehåndtakene, og så er det bare å dytte seterammen ned. Eloflex X veier 28 kilo, den har en kjørelengde på 25 kilometer og en maks brukervekt på 120 kilo. Har du noen spørsmål om produktet, eller har du lyst til å prøve Eloflex X, ta kontakt med oss.